dag skal jeg prøve å installere Lektor og GitHub Windows på en Windows-maskin for å vise hvordan det gjørs. Fordi at det kan kanskje være litt vanskelig å få til. Det første en trenger er å ha Python installert. Og det kan hende er installert allerede. Så vi kan prøve å installere Lektor først, og så vil vi få en feilmelding hvis vi ikke har Python installert. Og da kan vi gå tilbake igjen og installere Python. Så, for å finne Lektor, så kan vi egentlig bare søke på Get Lektor. Og da får vi opp siden her. Vi kan gå rett til Downloads. Mac Linux file. Windows. Her står det, hvis du er på en Windows-maskin, så kan du kopiere dette her inn i Command Prompt. Da bare velger vi å kopiere den kommandoen. Så må vi finne Command Prompt. CMD skriver jeg bare her da, og da finner vi den her. Og så trykker jeg bare på høyre piltast, og da kommer den automatisk frem det som ligger i copy-paste-bufferet. Trykk Enter. Vent litt. Det den gjør, den tar og laster ned den filen der som heter install.ps1, og så prøver den å kjøre den. Så det et installasjonsscript. Og her står det da, to use this script you need to have Python installed. Så da er det klart at det er tydeligvis noe vi ikke har. Så da må vi prøve å installere det. Da kan vi jo gå her. Python Windows kan vi søke på. Den første linken. Det som er litt viktig nå, det er at dessverre så er det sånn at Lektor krever Python 2, og ikke Python 3. Så jeg må passe på at når vi går her, da, så velger vi den siste Python 2-releasen, at det er den vi laster ned. Så må vi laste ned den korrekte installasjonen av programmet. Og det vil være denne MSI-installeren for 64-bit, trolig. Men kanskje ikke, hvis du har en 32-bit-maskin. Hvis du har lastet ned denne starten, så vil han si, hvis det er feil, det du har, så vil han si sånn, wrong machine architecture, eller et eller annet sånt. Så da er det bare å ta den 32-bit-maskinen, den her, i stedet for. Så det er egentlig litt sånn irriterende ting da, men må velge en av de. Jeg har allerede lastet ned denne i bakgrunnen, fordi at det tar så lang tid. Jeg har så dårlig nett, så den ligger da her. Du kan bare åpne den. Den står på all users. Den står på just me. Sikkert bare installere på alle, hvis jeg har administrator-tilgang, det er retten jeg har. Den installerer, den finnes allerede, så det. Jeg bare hopper forbi det. Add Python exe to path, ja. Det er veldig viktig å ha med, for det viser seg at den allerede fantes, den Python 2.7, på PC-en min. Men siden den ikke var lagt inn, siden jeg ikke hadde trykt på den der install to path, eller det er jo ikke min maskin, så det var ikke jeg som hadde gjort det, men siden de ikke hadde valgt install to path, da fant ikke Lektor Python, så da kom han ikke videre. Måten du ser det på er at hvis du går inn i kommandolinjer, så skal du kunne skrive Python sånn som dette, trykker på enter, og da skal det ikke komme opp Python is not recognized as an internal or external command. Men da skal det komme frem noe annet, og det skal stå Python der blant annet. Yep, den er ferdig. Og så skal vi se om dette bare fungerer nå. Så vi skriver Python, trykker Enter. Det fungerte ikke.
Hvis vi lukker dette vinduet og åpner et nytt, så håper jeg at dette da skal gå. Jeg har jo ikke testet det på forhånd. Ja, da gikk det. Så nå har vi Python. 1 pluss 1, 1 pluss 2 er 3. Ja. Exit. Kontroll Z. Kontroll Z, enter. Ok. Ja, da kan vi prøve denne lektorkommandoen igjen. Nå har jeg mistet den, tror jeg. Nei, den ligger fremdeles i copybufferet. Ok, da bare høyreklikker jeg der, så trykker vi enter, så kan vi se om det kommer videre denne gangen da. Ja. Welcome to Lektor. This script will install, installing at local. Ja, da installerer vi bare fra min bruker, det går helt bra for meg. Jeg trykker bare enter. Det tar bare litt tid, tydeligvis. Det tar tydeligvis ganske lang tid. Her er jeg. Laster han ned lektor. Laster ned en god del andre ting han trenger for å kunne kjøre lektor, korrekt. Mens vi gjør dette, så kan vi installere Git. Det finnes mange måter å installere Git på, eller det finnes mange Git-type måter å finne ting på. Men jeg tenkte at vi bare kunne prøve å bruke GitHub sin Git-klient. Søker bare på GitHub Desktop. Da når vi går inn her, så ja, kan vi trykke på Download for Windows 10. Det har jeg også allerede gjort siden jeg har så dårlig nett. Når vi dobbeltklikker på den, etter vi har lastet den ned. Og så legger vi den igjen. Da skal den trolig komme opp på samme tid mens vi installerer Lektor. Jeg er sikker på at han ikke er kjempeglad i meg for det jeg gjør så mye bra en gang, men det går bra. Ok, og her står det. Welcome to GitHub Desktop. Ja. Da sign in til github.com. Bruker du selvfølgelig ditt eget brukernavn her. Så har jeg et sånt verdens lengste og vanskeligste passord, som jeg må bare må skrive inn. Håper jeg skrev det rett. Ja. Så må jeg ha tofaktorkode. Dette får trolig ikke du opp når du skal installere det, fordi jeg har satt opp ekstra sikkerhet. I tillegg til et vanskelig passord, så har jeg tofaktorkode, akkurat som med BankID, som du må skrive inn for å logge inn kontoen min. Og den endrer seg jo hele tiden, så det at du så den koden, det har ingenting å gjøre, så du trenger ikke å bli redd for det. Ja. Så da bare skrive inn navn og e-post. Make it up even better. Ja, det kan du gjerne bare ha på, men jeg liker ikke å ha det. No repositories found. Så. Det vi vil hente ut det prosjektet, det lektorprosjektet som vi allerede har. Og det vi vil oppdatere nettsider. Sånn. Så, og her står det ganske enkelt, sånn ja. Så vi må finne hva den heter for noe. Men det kan jeg ikke håpe, men det er best å bare finne ut av det selv, sånn, sa den. Så. Yeah.
nettsida som vi skal prøve i dag, det er NMU sin nettside. Og den ligger på min bruker, så det er odinho-nmu-nettside. Så når vi da går inn i GitHub-klienten, så står det username-repository, så da blir det odinho-nmu-nettside. Da sier den at den kommer til å lagre den i /users-odin-nmu-nettside, og det var helt greit. Clone, og så tar den og kloner alle filene, alt som finnes på nettsiden, og lagrer det lokalt inn i den mappen som vi nettopp sa vi skulle legge ting i. Og denne har jeg aldri brukt før, men her står det at vi er i Current Repository NMU nettside, og her står det at det er ingenting som er endret. Det er jo helt rett, for vi har jo ikke gjort noe. Vi kan ta oss og se, hvis vi tar ned alle disse filene. Nå ser vi at lektor og ferie er her. Men la oss bare se på hva den GitHub-klonen gjorde. Så må vi først finne hjemmemappen min, den som heter Odin Users. Siden jeg ikke er en Windows-bruker, så er jeg ikke helt sikker på hvordan jeg kommer til den. Men jeg kan gjøre noe vanskelig greie. Se Users Odin. Og da skal vi finne en mappe som heter NMU Network, NMU nettside, mener jeg, denne her. Ja, ja. Og her finnes alle filene, og dette er det samme som vi ser når du logger inn på GitHub og ser rundt på de forskjellige mappene og filene som finnes, er det her. Og da vet vi jo det at i content, der er det lektor har alle sine innholdsting. Så hvis vi for eksempel går på Engasjer deg, så ser vi at den har en fil som heter contents.lr. Vi har ingen måte å åpne denne på. Kanskje vi skal finne en bra editor. Et notepad er egentlig ganske dårlig. Den kommer opp litt dårlig. Vi kan prøve å se om vi kan bruke WordPad. Nei, den får sånn UTF-8-problemer. Det skal vi prøve. Vi kan prøve med Notepad. Open with Notepad. Ok. Ok, det gikk faktisk mye bedre. Notepad er bra da, tydeligvis. Så hvis vi skriver inn her, hvis du allerede er medlem, kan denne du kan, skal vi se, kan vi skrive, kan du, sånn, lagre. Hvis vi da ser på denne GitHub, så ser vi at den brukte litt tid, men så oppdaterte han seg og sier at vi har endret på en del ting. Det første vi har endret på er at vi har lagt til et mellomrom foran titlen. Det har vi jo ikke gjort, men ja, ja, det går bra. Det er nok det er Notepad som bare har lagt inn noen ekstra metadata foran da. Det er litt irriterende, men det får bare gå at det skal ikke ha noe på seg. Og så ser vi her at vi har endret denne linjen her. Fra hvis du er medlem, kan hende at du kan fylle ut denne siden, til kan du fylle ut denne siden. Og selvfølgelig måten jeg da, hvis jeg synes at ok, denne endringen er bra, eller disse endringene hvis jeg har gjort flere, kan jeg skrive her fixed. Og så normalt så skal du forklare litt bedre hva du har gjort, og akkurat nå så var det en bitteliten endring, så da var det ok, men hvis det på en måte er noe litt større, så vet du lett hva du skal skrive her. Og da kan du trykke på commit på master det. Nå skal ikke jeg gjøre dette, for jeg har ikke lyst til å endre den teksten på den måten der. Så da kan vi se, er det en måte jeg kan, ja, discard changes. Trykker på den. Are you sure you want to discard changes? Yep. Sånn. Så nå ser vi, jeg lagrer jo den med den der kan-du-greiene, så hvis vi lukker den igjen, og så går tilbake igjen til denne filen, så ser du at kan hende at du kan. Ja. Yep. Så da har vi på en måte tilbakestilt de endringene vi gjorde.
Så det da GitHub. Men hele grunnen var at vi ville jo ikke endre nettsider på den vanskelige måten. Det er derfor vi har installert Lektor. Så nå sier den all done her. Og det er litt, nå kommer en del som er bittelitt vanskelig, og det er at vi må starte programmet Lektor fra kommandolinjen. Så vi ser at vi er i mappen Users Odin, og da vet vi jo det at det var den som heter nmu-nettside som var basen. Og da skriver jeg cd for change directory, mellomrom, og så skriver jeg bare nm, og så trykker jeg på tab-knappen. Det er den som er øverst i venstre hjørne omtrent. Ikke helt øverst i venstre hjørne, men helt til venstre. Ikke helt øverst. Trykker på enter, og da kommer jeg inn i den mappen. Så hvis vi skriver dir da, så vil vi se hva som inne i denne mappen. Og her skal det gå an å skrive lektor mellomrom server. Og se om dette går da. Veldig kjekt om det bare fungerer. Ta tid. Første gangen du kjører denne, så må han bygge hele prosjektet. Så det kommer til å ta en god del lengre tid enn normalt. Dessuten så må han laste ned alle bildene. For de bildene ligger ikke inne i Git-repo, og det legger med en annen plass. Det er ganske enkelt, for bilder tar sinnssykt mye plass. Og det er da bedre å ha den andre plassen. Sånn, nå var han ferdig. Build failed with one failure, sier han. Det jeg bare vil gjøre da, jeg bare tar og så går inn i vinduet, trykker Ctrl-C. Det gikk ikke. Hvordan er det med avslutte i vinduet da? Ja, nå trykker jeg jo på en måte. Hva var det gjort? Du bruker bare piltast opp for å få lektorserver igjen, eller så kan du bare skrive lektorserver på ny. Trykk enter. Så skal vi se om vi kan se feilen lettere nå, for det at denne gangen så bygde han jo absolutt alt. Mens nå når vi kjører denne gangen, så kan det hende at han vil bare vise oss hva som er feil. Se her, ja. Could not look at image magic. Ok, jeg forstår. Det får gå bra. Det image magic er måten vi komprimerer bilder på. Så det kan hende at bildene ikke vil fungere når vi går inn. Når vi skrev lektor server her da, så ser du det at det står running on HTTP 120.20.001.5000. Og det er faktisk den nettsiden vi skal gå inn på. Og den kjører nå lokalt, den kjører på denne maskinen. Så det er ingen andre som kan gå inn og se på denne siden da. Nå skal vi se. Det tror veldig mye lengre tid enn vi skulle ha gjort. Ja, jeg forstår ikke hva som er. Jeg trykte på enter, og da løste det seg. Ja, så nå er vi her, ser du. Det er en litt feil font, og bildene mangler, jo, tydeligvis. Men vi er inne. Nå kjører vi nettsiden lokalt. Så vi kan prøve det igjen. Vi kan gå på engasjere deg, og så kan hende du kan. Og så kan vi prøve den samme endringen vi nettopp gjorde. Jeg må virkelig finne en bedre måte å gjøre dette her nå på. Skal vi se. Hvis jeg kan dra denne sånn, så kan vi bare trykke der og komme direkte. Engasjere deg i kampen mitt. Hvis vi skriver
Jeg lagre. Nei, bare slutt. Hvis vi trykker Ctrl R her da, refresh, så ser du at, whoops, da kan vi bare se endringer direkte med en gang. Det er kjekt. Men det er jo ikke det som... Det kunne vi jo allerede gjøre på lektor. Det som er kjekkere nå, det som er nytt, er at det plutselig er en knapp her som tar deg til et grensesnitt der du kan endre på nettsiden. Og det er det vi skal se på videre. Mens dette var jo bare installasjonsveiledning. Ja, så gratulerer hvis du kom til å like. Og så får du se den andre videoen for hvordan vi bruker vektor til å faktisk gjøre endringer.